når vi kom, så var det den dagen i måneden de fikk alkohol til Færøyene. De fikk jo bare alkohol en dag i måneden. Med båt, liksom. Med båt, ja. Og da skulle vi ha show, og du vet at det måtte jo bare gå gærent. Så etter showet da, på slutten av showet så tar Johnny av seg BH-en da. Og da først gikk det opp for publikum at det var gutter. Fordi at på plakaten så stod det «Smukke deilige piker». Piger, eller hva det er for noe. Og så de trodde jo under hele showet at vi var jenter, men så... Ja. Og da stormet til scenen, og jeg husker vi måtte løpe inn backstage. Og vi måtte hoppe ned 3 etasjer ned i en snøfonn, og vi kjørte en sånn Volvo Amazon da, med Wunderbaum, og det var jo ordentlige tilstander. Og da var det litt sånn James Bond-jakt gjennom veiene på Færøyene da. Og alle veiene på Færøyene, der er det jo bare sånne bratte... Så du har liksom enten stup på den ene siden, eller så har du fjellvegg på den andre siden. Så det var full biljakt der da, på vei ned til Sjømannsheimen som vi bodde. Men så tenkte vi kanskje vi skulle dra innom politistasjonen, da, kanskje for å få litt hjelp. Men som sagt så var det jo da den dagen hvor alkoholen kom da, så politimesteren lå på trappa og sov allerede. Så det var liksom ikke noe hjelp å få der. Men vi klarte å flykte å komme oss unna da. Ja. Så vi har veldig lyst til å komme tilbake til Færøyene. Men det er jo litt interessant, fordi at i den, sant, det hadde nok ikke skjedd i dag, kanskje at liksom folk hadde sant? Men dette her var jo litt, den der, litt gjeldende i Norge også, kanskje enkelte på mindre steder. Altså liksom, grunnen til at jeg spør om det, fordi at jeg har jo intervjuet noen andre også som har drevet med drag og sånn, og så var det en som fortalte at det var liksom litt, så lenge han var i drag, så snakket liksom da, altså antatt streite menn, til han, som de ville gjort som til en kvinne da. Så det var liksom en sånn, og de klarte liksom ikke helt å skille, og så ble det litt sånn alltid noen vanskelige situasjoner, eller, Ja, men det har det jo alltid vært også, for du vet at spesielt Johnny og jeg, vi gikk jo veldig ofte ut etter forestillinger i drag, og da møtte vi jo mange nysgjerrige menn som syntes at dette var rart, og de hadde ikke lyst til å møte oss som gutter. Det ble liksom for mye for dem. De ville liksom alltid at vi skulle være i drag og sånne ting da. Og det var jo mange som nekta på at Johnny var gutt, for eksempel. Men det var jo... det var veldig morsomt den tiden. Vi opplevde veldig mye, og vi opplevde mye fordommer som vi så på en måte ble snudd etter hvert. Og det tror jeg kanskje vi har fått til med vår underholdning da. Og kanskje ufarliggjøre det, for det var jo, du vet 80-tallet var jo ikke akkurat så veldig opplyst. Det var jo ikke mange år før det var straffbart å være homofil i Norge.